Frendeløs av Hector Malot. Lest av Helga Samset for Fono Forlag. I landsbyen. Jeg et hittebarn. Men helt til jeg var 8 år, trodde jeg at jeg hadde en mor som andre barn. Og når jeg gråt, tok en kvinne meg i armene og bysset og trøstet meg kjærlig, så jeg holdt opp å gråte. Når jeg la meg, dyttet hun dyna rundt meg og sang for meg til jeg sovnet. Og når jeg frøs på bena, gned hun de blåfrosne føttene til jeg ble god og varm. Jeg kan ennå synge småstubber av sangene hennes. Det ville aldri falt meg inn at hun ikke var min rette mor. Så snill var hun. Men hun var det ikke. Og nå skal jeg fortelle hvordan jeg fikk greie på det. Landsbyen vi bodde i var en av de fattigste i Frankrike. Det var dårlig med jord, bare heier og myrer og bergknauser rundt omkring. Mannfolkene i landsbyen pleide å søke arbeid andre steder for å skaffe seg og sine noe å leve av. Konene arbeidet hjemme. Dette holdt de på med til de ble gamle, og da hadde de gjerne greid å legge seg opp såpass at de kunne leve av det resten av sine dager. Til jeg ble 8 år, hadde jeg aldri sett en mann i huset. Men mor var ikke enke. Mannen hennes var steinhogger og hadde arbeid i Paris. Han hette Jeronimus Barberin. Vi hørte fra ham en gang iblant, når en av kameratene kom hjem til landsbyen. Han stakk gjerne innom hos mor Barberin. Jeg skulle hilse fra mannen deres og si at han har det bra. Jeg har noen skillinger med fra ham, om de vil telle etter. Mer var det ikke. Men mor var fornøyd. Når mannen var frisk og tjente nok penger, var det nok for henne. En novemberdag, da det hadde tatt til å mørkne, stanset en mann som jeg ikke kjente utenfor hageporten vår. Han spurte om mor Barberin bodde her, og da jeg nikket, skjøv han grinda opp. Den knirket på hengslene, og mor hørte det, og kom ut for å se hvem det var. Jeg kommer med nyheter fra Paris, sa karen og lettet på lua. Vi hadde hørt de samme ordene mange ganger før, men denne gangen var tonen ganske annerledes enn ellers, og mor Barberin spurte engstelig, er det hendt Jeronimus noe galt? Jo, det får han vel si, sa mannen, men ta det med ro. Mannen deres har vært ute for ei ulykke, men han ikke død. Han falt ned fra et stillas og blei temmelig ille medfart. Ja, han blir kanskje krøpling. Jeg lå ved siden av ham på sykehuset, og så ba han meg gå innom og si fra.